Dagens DM-reklame. Jeg har ikke spurt om dette, men det er greit. Jeg er jo notorisk på å lage nye ting. Når jeg kan noe, så må andre få gjøre det. Det er litt meg. Så i Misjonsforbundet så har vi lagt noe med, som heter Åpent hus. En del av dere har hørt om dette sånn. Men det er rett og slett DVD, så vi tenker at dere i Frikirke skal lage deres av. Og vi tenker at den, når vi hadde gjerne tall av 1 million sider personlig kristne, men kun 200 går på en weekend, det vil si at antageligvis rundt 400.000 er kirkeaktive. Hvis de ikke går, hvis Mohammed ikke går til fjellet, så må fjellet gå til Mohammed, sant? Og det er litt en annen greie her. Hvis de ikke går i kirka, så kan vi få kirka til å gå til de. Inni her så er det to program i hver av disse, som har en andakt, det har et bibelvers skal læres, det er en ny sang der, det er noe fra misjonsland, og så er det noe tull og tøys. Det er masse barn i studio, og masse barn rundt omkring. Inni her så er det en booklet, som er ting som du kan gjøre når du har sett eller ser et program. Så kan du gjøre konkurransen. Så er det spørsmål til andakten, og så er det ting du kan be om, og så kan du lære noen spanske ord, siden vi er i Colombia akkurat her, og de snakker spansk. Og så har vi tenkt at det først og fremst så er dette til hjembruk. Dernest så kan du bruke dette når du en eller annen gang ikke har søndagsskoleledere. Da har du en som kan trykke play, og så kan du surre dette her, og så funker det. På Justnes, nå siste møte vi hadde, da var vi plutselig ute av ledere. 6 av 8 av våre ledere er gravide. Vi går for all form for vekst i vår menighet. Bare gjør det vi kan. Vi skal være Norges mest hurtigvoksende menighet som står på. Men da så vi 2 sånne episoder. Ungene satt bare helt sånn, gud, video, det funker ufattelig bra, sånn. Og så var det veldig greit. Så jeg bare har lyst til å si, de finnes. De koster 179 kroner per stykk. Og jo mer vi selger, jo mer kan vi lage sånne ressurser. Hvor mange har du? Jeg har mange. Det er 2 forskjellige. Men hvor mange har du med deg i dag? Ja, jeg har med noen og 20. Okay. Bare sånn tilfeldigvis i bilen. Jeg er veldig god til å lage det, men det er ufattelig dårlig til å selge det. Og så går det an å bestille Misjonsforbundet om. De fleste av dere som har barn, dere har blitt plagt med Jarle Valdemar og på nære mente. Plagt, så sier jeg, fordi det går om igjen, om igjen, om igjen, sant? Så du kan jo alle replikker. Dette er også en sånn plage. Så forferdelig. Og jeg har noen foreldre som sier, jeg holder på å klikke med det eneste de skal se. Og så har vi lagt litt inn sånn forskjellig der. Vi har prøvd å la mange barn skinne. Og så er Viggo Klausen som er den som har alle andaktene. Men det handler ikke om Viggo. Det handler om veldig mange. Så det er en sånn ressurs, for det eneste vi visste om før, det var Jarle Valdemar og Lille Blå. Og det er et par år siden Lille Blå kom. Så vi tenkte det er på tide å lage noe nytt, men det koster skjorter, og ingen har lyst til å finansiere sånne ting, for alt skal jo være gratis. Så jo mer vi selger, jo mer kan vi få kristne ting ut. I tillegg så vet vi, ja. Hvordan er det? Vi har sagt sånn pluss minus 6 til 9-10 år. Så har vi de ser det ned, langt ned og høyt, ikke så veldig høyt opp. Andaktene passer også for tweens veldig godt. Så vi kommer til å lage en egen andakts-DVD for tweens også. Der de er med og en del andre med. For det eneste jeg har, det er faktisk fra Fribu. Stemmer det? Ja, det er det eneste jeg har, som jeg har fra før. Det er jo mye mer enn en sånn liksom menighetsressurs. Det er jo sånn hjemmeressurs. Ja, ja, det er det det er. Du gir til foreldre. Du gir til liksom, så du kan kjøpe mange av dem i menigheten. Vi har noen menigheter som kjøpte det til koret sine. Ja. Julepresent. Det er en måte å gi evangeliet ut på. Og vi får en gjeng med respons på hvordan dette virker. Og det er verdt noe av baktanken. Og når barn ser dette om og om igjen, så lærer de bibelverset utenat. Det er en fantastisk bra forkynnelse. Den varer 4 til 7 minutter. Og det handler noe om, når du først skal lære Gud å kjenne, så er det greit å lære den Guden å kjenne som du faktisk har lyst til å presentere. Så det er masse bra der. Så det er beregnet på hjem. Dernest så kan du bruke det som søndagsskoleressurs. Takk, Håvard. Så det var dagens reklame. Beklager for det.
Så ser vi også at smågruppe, det er noe du må få til. Men alle spør jo også hvordan får vi det til. For de tror du må lese en bok, og det gjør jo ingen. Hvis du har en bok, så er det sånn i bilen på vei til cellegrupper, så leser du så godt du kan, og så klarer du det ikke likevel. Ingen som har gjort det utenom Misjonsforbundet. Så vi har funnet ut at det amerikanere gjør, det pleier å være fornuftig av og til. De lager DVD-ressurser. Da kan du trykke play, og så kommer det gjerne noen spørsmål etterpå. Da får du god undervisning, og så har du gang i forskjellige typer tematikk. Da kan du til og med ta den vanskeligste tematikken, spesiallagt tematikk. Bare sånn tips til Fribu, hvis dere har noen som er veldig gode til å kommunisere om seksualitet og sånne morsomme temaer, for dere kan lage en videoressurs på det, så skal jeg love dere at hele Kristen-Norge kommer til å kjøpe den. Fordi det mangler god undervisning på det, og det er helt tilfeldig hva som kommer. Og jeg har et stalltips der, hvis dere vil ha noe om seksualitet og samliv. Det er en som heter Håvard, som er veldig god på det. Han tenner på all slags ting. Ja, men til så fikk du det, Håvard! Vi hadde sånn... Det går veldig internt. Vi hadde 50 ledere på dette, og Håvard hadde bygd opp noe kjempe. Så er det noe med, i stedet for å dele ut kjærlighet overalt, så samle dette sammen, så det blir et kjempeboll. Så hva var det med at du kjøpt? Jeg hadde kjøpt noe i alle fall som ikke funket. Jeg skulle ha det bygd opp til alt, og så skulle jeg bare tenne på. Så slapp jeg ned i fyrstikker, og så slukka det. Så moralen er, spre det ut, for det kan slukke. Og så når det tente, så tente det noe så inderlig. Jeg ødela, jeg vet ikke hvor mange pakker i salen var de der. Ja, sånn var det. Det var helt fantastisk. Han er en god mann. Og på video så kan du redigere. Så det ser veldig bra ut. Men det er sånne type ressurser som trengs, og folk er for lengst over i den digitale verden. Vi trenger å være i den digitale verden. Amen. Har du noen eksempler på ting som funker nå, eller som er nå, til cellegrupper? Da er vi stort sett over dammen, eller i England, eller noe sånt. Mange bruker Robel. Jeg synes jo videoene er så som så, men de heftene han har med, de er bare sinnssyke. Så av og til sitter jeg og sier ok, og så begynner jeg å lese spørsmål, så bare ok. andre, de har miniversjoner av talene sine, så har de lagt spørsmål til det. Vi gjorde et forsøk i salen med Kristiansand. Vi filmet en møteserie som heter Velg livet. Dette hentet fra Celebrate Recovery, hvis dere kjenner det, fra Cellback, som er fantastisk. Og i Iveland så har de nå Celebrate Recovery i Norge. Jeg synes det er så bra når de snakker sånn engelsk, imelansk. Celebrate. Det er skikkelig bra saker, vet du. Celebrate recovery. Så vi lagde i hvert fall 8 taler på det der. Og det som vi har erfart til nå, vi har en menighet på Halsenøy. De har sett dette som søndagsprekene. De var totalt skeptiske til å se Guds ord på DVD. Og så sitter de 5 minutter ute der og tørker de tårer, og Guds ord virker der også. Så vi har et cellegruppe som følger dette, og folk som følger dette som terapeutisk. For oss så har det sagt noe om at hvis du ser på et litt sånn multisite, hvis du skjønner det, en menighet, mange lokaliteter, Norge er ganske lite. Det er forferdelig lite. Så de som har litt mer ressurser, hvis de gidder å gjøre en litt ekstra jobb, så kan det bety at det er alle disse skikkelige, trofaste, som er på mindre plasser, som gjerne bruker hele styremøtene på å finne ut hvem neste taler skal være. De kan slippe det. For det kan vi produsere ad mass for dem. Vi som har det litt bedre sånn. Og så kan de få bruke kreftene sine på det som er deres gudgitte gave. Som kan være samtale. Som kan være disippelgjøring. Som kan være sjelesorg. Som kan være å lage en hyggelig ramme. Og det de trenger da, det er en god prosjektor. Og så sier vi sånn i Halsenøy, ja, vanligvis må de betale 1200 kroner for en predikant, pluss 4000 reise, for det er langt til Halsenøy. Her kjøpte de for 600 kroner 8 søndager, fiks ferdig. Du vet nøyaktig hvor lenge han taler, hva han taler om, og du vet hvordan du kan legge opp møte etterpå. Og den hellige ånd dukker opp hver eneste gang. Det er fantastisk. Det er helt utrolig. Så der håper jeg mange kommer. Og ikke for å bli store, og ikke for at jeg skal bli kjent. Men fordi evangeliet må ut.
Og jeg er helt sikker på at en menighet som er i Lillehammer, som gjør dette her, kan ha en sånn multisite langt på andre siden av Norge, langt opp i Nord-Norge, for de bare finner, dette funker for oss. Dette er misjon. Fordi vi bryr oss, og så gjør vi det tilgjengelig for andre. Så vi holder på med romerbrevet nå. Romerbrevet med Geir Johannesen. Det er skikkelige saker, vet du. Og det er for smågrupper. Kommer ut før sommeren. Den har jeg sagt, den er sånn grensesnitt 50 pluss. Et svært oljemaleri i bakgrunnen av en seilskute og sånne ting. Jeg hadde ikke tog den inn i tvins for å si det sånn. Men knallbra bibelstudie. Geir Johannesen, det er hans spesialfelt. Det er romerbrevet. Er Guds nåde. Og så håper vi at vi kommer til å gjøre mye mer av det, for dette er bare et stort behov. Og inn til tvins og ungdom, snakk om relasjoner, snakk om sex, snakk om sunne grenser, snakk om å være god nok for deg selv, ta vare på deg selv, snakk om å ta gode valg, valg når det gjelder venner, valg når det gjelder livsverdier, snakk om å våge å gå motstrøms, og la de beste kommunikatorene dere ha være de som spiller det inn. For ungdommene er så mye verdt. Hvis du kan spare en ungdom for å ta et feilgrep, så er det verdt 200 000. Og da er det ikke sånn, ja, nå om den bruker så mye, vi må bruke den. Vi fikk en ny leder i Misjonsforbundet, hun var herlig. Fra nå av skal vi våge å dyrke en av denne salen. Vi har aldri gjort det i Misjonsforbundet. Det er liksom pinsevennene som kan det i Norge. De er gode. Men fra nå av skal vi også begynne å gjøre det. Så er noen gode til det. Geir Johannes som nå hos oss, han er en fantastisk kommunikator. Da lager vi masse med han da. Og så har vi noen ungdommer som går, Viggo Klausen på åpent hus. Han er bare den beste, vet du. Han er en sånn pappafigur. Pappafigur for ungene, og så har han Jesus sår i tillegg, så da går alt bra. 2 meter høy, så du ser han uansett, det kommer slangen. Så våg å satse på deg som er utrolig gode. Og så er det noen som er gode bak kamera, så satser dere på dem. Og så er det folk som er gode til andre ting. Så det har vi i hvert fall gjort. Du, et par ting. Mindre menigheter pleier å gjøre mer enn store menigheter pleier å gjøre. Har vi funnet ut. Jo mindre du er, jo mer aktiviteter har du. Jo større, jo av og til så har du i hvert fall en tendens til å bli sentralisert. Jeg tror at hvis du gjør bare ting og ting og ting og ting, så kan du nå ingenting. For du beveger folk i ring. Så vi har et kor. Og så har vi en speidergruppe. Og så har vi krik. Og så har vi en kafé. Og så har vi hobbyklubben. Og så har vi mekkeklubben. Alle den type aktiviteter handler egentlig om å få kontakt med nye folk. Evangelisering. Og så går de samme folk opp på alle de aktivitetene rundt der. Men de kommer egentlig ikke nærmere Jesus. For de får det samme om igjen og om igjen, bare servert på forskjellige måter. Og hvis vi skal hjelpe disse til bare over 10-13 og 18-23, så må vi gi dem en tro som er mobil. Det må være noe som varer ved, en mobil tro. Og det betyr vi må ha sånne aktiviteter, men du må ha noe som går i dybden også. Som lærer de å bli koblet på Jesus på egen hånd. Jeg lurer på om du har noen konkrete tips der, fordi at dere er veldig enige i det du sier. Når jeg skal rekruttere ledere til å drive barne- og ungdomsarbeid, så får jeg nesten bare de som, ok, jeg vil være med, men jeg vil gjøre det på mitt barn. Ja. Og det er det som er fokuset. Ja. Da sier jeg, hei, fantastisk. Og når du gjør det for ditt barn, så hjelper du også et annet barn. Det er nydelig. Så får vi begynne der. Det er Norge i dag. Konsumerkultur som bare... Det som er... Jeg kan si noen ting vi har gjort. Fordi det ene er at du må fokusere seg. Ikke ha 1000 aktiviteter gjennom hele uka. Det som skjer av og til, du har noen som stiller opp der. Hvem stiller opp på neste ting? Det er de samme der. Sant? Så går de hele uka. De blir brent ut, og ungene beveger seg bare i ring og ikke dutte.
Og så har du alle de som har dårlig samvittighet. Og så får du gjerne ikke gjort hovedtingene dine. Hvis jeg bare kan få lov å være pastor akkurat nå, og det er ikke noe misjonsforbundsetikett. Dette er bare Røy Elling for oss, ok? I Justnes misjonskirke så er det tre ting jeg vil at alle skal gjøre. Tre ting. Og dette gjelder fra barn til gammel. Jeg vil at de skal gå på møtene. At de skal være i en cellegruppe. Og at de skal ha en tjeneste. That's it. That's it. Og jeg har noen som sier, vet du, siden jeg dirigerer kor, så har ikke jeg tid til noe annet på søndagen. Da legger jeg ned det i koret. For på søndagen skal alle være. Og søndagsskolen er viktigere enn koret. Hvem tror du er den viktigste i familien for å forme resten? Er det barnet, er det mora, eller er det faren? Hvem er den største nøkkelen til familien? Det er alltid far. Far er den største nøkkelen. Får du tak i far, så er det lettere å få tak i mor og barn. Får du tak i barn, så får du tak i mor. Den du alltid får tak i er mor. Og den du nesten aldri får tak i er far. Og skal jeg få tak i far, så må jeg gjøre noe med barna. Sånn at jeg har en løft. Så det er et annet spørsmål nå. Det er til de voksne. Så hvordan får vi gudstjeneste som er mandige? Og det er bare det beste som finnes. Hva vil det se ut som? Hvordan er programmet sånn at menn trives? Ikke de mennene som allerede er, for meg er jo femininiserte for lenge siden. Men sånne ekte menn. Sånne som ikke godtar alt. De som bare går ut fordi de synes det var kjipt. Man får tak i de. For ekte menn kan elske Jesus. Men de må ha en mandig Jesus. Så anyway. Så er det de tre tingene jeg vil at et barn skal gjøre. Jeg vil at barnet skal gå på møte. At barnet skal være i en liten gruppe. Og ifra cirka skolealder skal ha en tjeneste. Hvis du har lederproblemer, så er det antageligvis fordi du ikke rekrutterer nok innantifra. Når de er unge nok. Barn elsker å gjøre ting. Jeg vet ikke om dere har lagt merke til det. Ofte de letteste å spørre, kan du være med å dele ut? Kan du stå der? Kan du hjelpe meg med det? Barn sier ofte ja. Når de er litt for små, så står de i to minutter, så stikker de. Men når de har kommet litt lenger opp i alder, 9-10 års alderen, så er det helt utrolig hvor et barn kan være trofast. Og får du deg trofast gjennom 10-13 år, så har du lagt et grunnlag for et vanvittig bra tenåringsarbeid. Du har ledere hele veien, i hver eneste årskull. Og så har du noe med også. Jeg er far nå til en som er snart 9 år, en som er snart 6 år, og en tredje som plutselig plumper ut. Som far, så er mitt største ønske for mine barn, at de vandrer med Jesus. At Jesus er deres beste venn. Det er mitt ønske. Og samme hvor bra danseteamet er, så vil det ikke være danseteamet som får de til å vandre med Jesus resten av livet. Da tror jeg vi må be litt sammen. Jeg tror vi må dele litt Guds ord. Jeg tror det hjelper å synge litt sammen og oppleve Jesus livet sammen. Dybden. Jeg kommer fra et ikke-kristent hjem. Så jeg aner ikke hvordan du gjør disse tingene. Jeg husker Hanna når hun ble født, jeg skulle be. Så var det bare å begynne å dikte noe da. Jeg kan ingen barnebønner. Og barnesangen, de har jeg jo lært såpass lenge har jeg vært med i de kristne. Det skjer jo ikke noe nytt på den fronten. Så, nei, jo. Men sånn, så må jeg bare dikte noe bønner. Og det samme har jeg gjort med gutten min, og han har standardisert bønnen for meg da. Så hvis jeg ber utenom det, og ber for noen, så nei, pappa, det er ikke sånn vi ber. Jeg ber oss gjennom dagen, så takker vi for alt som har vært, og så ber vi at alle skal sove godt i Jesu navn. Eller Jesus navn, som han sier, og så er vi ferdig med det. Det gjør mer for deres mobile tro enn alle aktivitetene. Men det er jo
heldige som har kristne aktive foreldre. Og når vi har bibelgruppe hjemme med voksne, så lar jeg alltid ungene sine dører stå åpne. For vi synger lovsang i bibelgruppene. Jeg vil at de skal høre det. Og av og til så får de jo ikke sove når vi har besøk. Og har vi bibelgruppe, det er de gangene jeg ikke kjefter på dem. Og tar henne opp på fanget, og så får lov å sitte der. For de sitter ekstra og lytter når de egentlig ikke har lov å være oppe. Veldig interesserte. Jeg vil vi skal få oppleve bønnefellesskapet når vi leser Guds ord. For det gjør noe med deres tro. Så derfor vil jeg også at de barna som kommer i kirken skal få oppleve den dybden i kirken. Ikke bare alt det vi gjør for å prøve å fange dem inn. Men for å gi dem mer av Jesus. Så folk har lov til hva de vil i menigheten vår, så lenge de gjør de tre tingene. Kutter de på de tingene, så kutter vi alt det andre. Vi trenger storfellesskapet. Vi trenger det lille fellesskapet, for det er der disippellivet. Og vi trenger å være i tjeneste. Og det som vi merker når vi er, bare sånn en enkel ting. En kom til meg siste uke og sa, vi må ha noen bønnemøter. For du vet, alt skjer med bønn, og det er helt radikalt. Det er ingen vekkelse uten bønn, og så kommer med alle disse tingene. Det er helt riktig. Men så sier jeg til han, jeg trenger de tre tingene. Og så begynte jeg å fortelle om min cellegruppe, for jeg har mannecellegruppe med bare mannfolk. Det er fantastisk. Over halvparten av de mennene som er i cellegruppe leser ikke Bibelen jevnlig. Vi leser i Bibelen når vi er samlet. Og de sier det betyr så mye for dem. Leser et kapittel fra Lukas hver gang har vi gjort dette året. Det er lange kapittel. Og de sier de går oppløftet hjem bare av å ha lest i Bibelen sammen. Og så sier de, så de er ikke der. De er ikke innenfor to timers bønnemøte. De trenger litt Bibel, så trenger litt lovsang, og så trenger litt andre ting. Så vi har lagt det i ramme. Alle kristne, men det er veldig forskjellige stadier. Neste år så skal vi gjennom Bibelen. Nå skal vi lese, ha leseprogram. Bruke Bibelbloggen. Og skal de få krysse av etter hvert så de liksom kommer seg gjennom. Vi starter hver gang vi deler noe godt siden sist gang vi var samlet. Og det handler om av og til Gud svarte en bønn. Veldig ofte. Jeg sov en hel natt. Jeg fikk en ny iPad. Livets ting. Og så er det lovsang. Og når det bare mannfolk til stede, så er lovsang fantastisk. Da synger vi. Og så er i vår cellegruppe så er det 5 stykker som kan spille instrument. Men det er kun jeg og Stig Sunde, som er med oss, som har spilt offentlig. Og så sier han, når vi skal gjøre dette, for vi skal ha en høy disippelfaktor, så vil jeg at du skal være med, som peker på det. Er det greit? Alle sier, ja, det er helt greit. Og da får du et notehefte, så øver du hjemme, og så spiller vi sammen. 3 gitarrister, 2 pianister. Det blir veldig bra. 1 piano om gangen. Og så leser vi Bibelen sammen. Og så jobber vi litt med teksten. Og så deler vi nattverd der. Fordi vi har en del ikke-kristne på møtene våre. Og jeg synes det er litt problematisk med nattverd når jeg har invitert den med naboen. Jeg har litt mange dårlige erfaringer. Det er bare det. Og så kan du gjøre et teologisk poeng ut av det, at de gjemmer brød i brødet. Og det er så mange som har gjort så mange teologiske poeng, som jeg sier. For oss så funker det bare sånn. Og så prøver vi det. Og så er vi i Torridal en annen plass. Der har vi selvfølgelig nattverd på møtene. For det er bygdekulturen. Så der er det annerledes. Men vi har det i cellegruppene. Og så har vi forbønn, og måten vi gjør det på. Jeg vet ikke hvordan det er å snakke igjen, men i misjonsforbundet er sånn. Ok, vi skal be noen som kommer, og så leter alle etter ut tante på Tynset som har et eller annet med nyrene sine. Og ellers har vi ingenting som vi kommer på. Som jeg har sagt, hver gang så skal en sitte i bønnestolen. Så hvis det er gang nummer 1 som er, så sitter jeg der. Gang nummer 2, så er det året i sin tur. Og så er det neste i sin tur. Det som skjer når du sitter deg inn i stolen, plutselig så kommer den hellige ånd over deg, og det åpner seg et par bønnebegjær. For du sitter her, nå skal vi be for deg. Ja, da kan du be om det og det og det og det. Men hvis du hadde spurt, er det noe vi kan be for?
Og vi vil bare ha det inn at det er vanlig å be for hverandre, det er vanlig å legge hendene på hverandre, og minimum så skal vi be for en hver gang. Helt til vi bryter den barrieren av at dette er uvanlig. For vi vil at cellegrupper skal være den plassen. Når jeg har et eller annet, så vet jeg at jeg kan gå til de cellegrupper, og at de kan si, kan du be for meg? Gjør dette ned på tenåringsarbeidet ditt. Det skaper mobil tro. Mer enn ungdomsmøtene gjør det. Samtidig så er ungdomsmøtene fantastiske for å hjelpe folk til gjennombrudd. Styrke troen, sette mot i, være i et større fellesskap, oppleve ting litt i sammen. De hører bare sammen, gruppene og møtene. Så hvis du vil ha et misjonalt barnearbeid, ungdomsarbeid, hvis du vil se resultatet over tid, så må du tenke todimensjonalt i hvert fall. Du må ha ting som gjør at de kommer inn, og så må du ha ting som er der som skaper dybde. Og du må være villig til å ansette i forhold til det. De aller fleste pastorer liker ikke måtte jobbe med cellegrupper. For det er mer enn nok å jobbe med. Du skal tale med, du skal sjelesorge, du skal alle programmene, alle kommer til deg for å snakke om absolutt alle ting. Du er jo store orakler. Og så cellegruppen. Og skal du gjøre cellegruppen riktig, så tar det tid. Og da må du ha noen som virkelig går inn i det. De beste til å gjøre cellegruppen er folk som ikke har lyst til å bli pastorer. For at de som har lyst til å bli pastorer, de bruker det, og så med en gang de kan få lov å tale, så begynner de med det, og så kan de få lov å gjøre noen andre ting, så begynner de med det, og så vups, er cellegruppen ute. Du må ha noen av de som elsker små fellesskap, som elsker disippelgjøringsprosessen, som synes det er greit at vi går sent. Ansett de til det, og så får du et råskinn til å ta resten, og så får de to finne ut av det. En herlig kombinasjon. Så det er noen ting vi sier, fokuser virksomhet. En måte å løse alle disse aktivitetene, det er å samle alt på en dag. Torsdag er barnekirkedagen. Da har vi kor, da har vi speider, da har vi dansegrupper, da har vi friluftsgrupper, da har vi krikarbeid. Og så har vi et måltid mat der, og så har vi felles andagsstunden for alle. Hvis du skal være barneleder, så er det kun søndagen, og så er det torsdagen. Resten av uka har du fri. That's it. Ja, men hva med de som har fotball da? Sorry. Vi kan ikke holde på hele uka, fordi noen har valgt noe annet. Du må fokusere, og så må du gjøre ting bra. Med barn og unge, jeg synes det er herlig med barn. Har du en dårlig andag, så ser du det på dem. Du hører det. Jeg synes det er herlig. Det er en pastorkollega i England. Hver gang folk sier, jeg tror Gud har kalt meg til forkynnelse. Flott, bli med i barnearbeidet, sier han. Hvis de hører på deg, så tror jeg på deg. Hvis de ikke, no chance. Alle må finne barnearbeidet. Du får en ærlig tilbakemelding. Det er null høflighet hos barn. Enten duker du, eller så duker du ikke. Og så får du bare finne ut til neste uke hvordan du skal få dette til, sant? Med barn så må du ta sats, du må ta rommet. Og det bør du gjøre med de voksne også. De lurer på om du har noe å komme med. Om du tror på deg selv. Gjør det bra. Hva enn du gjør, gjør det bra. Det er bedre å gjøre lite. Velge ut. Dette skal vi bli gode på. Som lokalpastor igjen. Det er et par ting jeg ønsker at vi voksne skal bli gode på. Det er smågrupper, det er møtene. Og så ønsker jeg at vi skal være ultra gode på det som går med samliv. Og det som går på samlivsbrudd. Der skal vi være råde. Folk som går gjennom disse kriser med samlivsbrudd, de skal finne en menighet som svarer på det, som hjelper dem gjennom. Der skal vi være. Det er voksenbiten. Og så jobber vi med å finne ut hva skal vi være ultra gode på når det gjelder barn. Hva skal vi være ultra gode på når det gjelder ungdom. Hva enn du gjør med barn og unge, gjør det bra. Stavanger Misjonskirke var en studietur til Eagle Brook Church, Minneapolis, nå nettopp, var i barnelokalene.
Det er en fryd å være vært der selv. Du kommer inn, og så er det sånn at ungene ikke er inne den første delen. De går rett til barnekirken. Jeg elsker sånn kirke, må jeg si det. Jeg er mindre tall av Norge. Men jeg mener at barn skal ha det kjekt ifra de kommer til de går. Jeg mener at voksne skal ha det kjekt ifra de kommer til de går. Og jeg tror at det er gode arena på søndag klokka 11 til å skille det helt. Men det er noe sånn. Det er meg, og jeg er mindre tall, og alle de sperrene dere har oppe nå, jeg kan alle sammen. Og de er helt gode. Der kommer de rett til barnekirken. Det som skjer da, det er at de kommer til en registrering. Og den registreringen er ikke en sånn en pult. Men det er noe fargerikt. IKEA blekner i forhold til når det gjelder registrering. Og så får de et navneskilt på seg, registrering alt, og så går noen med dem, det er noen unge 10-årsalderen som henger av jakkene på et stativ på dem med navn på og sånne ting. Så det er en tjeneste, så går de inn i spillområdet. Og der er det all slags type spill med, ja, you name it. Og der er det folk som leter etter de som er litt alene. For når du spiller og leker litt, så får du kontakt. Og det er det de bruker spilleseksjonen til. Få kontakt med folk. Sosialisere de. Og når de er i gang, så sier de, kan ikke du, Benjamin, være med oss og spille her? Og så, Lise, må du være med her og se med noen. Sant? Og så er det nye i gang med de som allerede er der. Inn til andagsdommene og inn til gruppene. Og så er lokalene trivelige. Barna har et bra lydanlegg. En grunn til at mange ikke vil være i barnearbeid, er at alt er dårligt. Folk vil ikke være teknikere på et dårlig anlegg. Folk vil ikke være ledere i et rom som er overfullt. Eller som ikke har tekniske hjelpemidler. Der alt er grått og kjedelig, og det eneste du har, det er tegn noe. Det skal være høydepunktet. Stavanger Misjonskirke kommer hjem fra den turen, og så sier de, hele første etasje av Stavanger Misjonskirke skal fra nå av være for barna. Det betyr at alle kontor til de ansatte, de forsvinner. Og menigheten begynte å protestere, ja, ja. Så sier jeg, hør, dere protesterer på kontoret våre. Og ikke på at det er barna får det bra. Og det er vi som er ansatte som foreslår dette her. Vi er villige til å ha det dårlig, hvis barna kan ha det bra i kirken. For det skal være høydepunktet for barna å komme inn i denne kirken. Og hva er en annen menighet? Scenen, det var en brygge med chipshuset litt sånn baki der. Når jeg kom inn der, så er jeg jo helt sånn. Så kan jeg bare være her litt alene og ha litt drav og sånne ting. Det betyr noe. Kvalitet betyr noe. Gjennomførthet betyr noe. Det betyr langt mer enn hva de fleste forstår. Nye folk, så betyr førsteinntrykket alt. Det du får servert betyr alt. Jo lenger du har vært der, mindre betyr det. Og jo mer betyr fellesskapet noe. Og når de som har vært der lenge, som egentlig bare fellesskapet betyr noe for, skal være med å bestemme, så tenker de sånn. Og har glemt hvordan det var ny. Så du må designe det for den nye. For det er den som skal trives. Så skal du holde dem ved fellesskapet. Da trenger du smågruppene. Der det alltid er plass til nye. Der vi er på leit etter nye å inkludere. Barn har som regel alt for lite plass i forkommelige forhold. Og av og til har ungdom også det. Så går det an å bruke et rom til mange ting. Du må bare være kreativ hvordan du gjør dette her. Og så en annen erfaring jeg har. Hvis du ber folk, så er det ikke så mye. Kan du være leder en gang i måneden? Så får du egentlig ingen med deg. Ingen overgivelse. Ingen resultat. Hvis du skal ha noe, så krev noe av folk. Krev mye av dem. Hvis du skal være, tenk deg, poden din er på fotballag. Og så sier de, ja, her i klubben så er det sånn at vi ønsker ikke å slite så mye på foreldre sånn. Så de skal ha to treninger i uka, men det er 8 forskjellige trenere. For at vi vil at de skal ha en trening hver i måneden. Vi må jo ikke slite dem ut. Hvem går på et sånt fotballag? Ingen gjør jo det. Men menighetene, der er det greit.
Og det er kun evigheten vi snakker om. Da snakker vi om fotball frem til du er 30 og liksom skal vedlikeholde skade resten av livet. Men de skal ha samme trener, to treninger, pluss kamp hver eneste uke. Og vi i kirka, vi har null forventning om det. Og hvis folk ikke kan overgi seg, så er det sånn, nei, men da har vi det bare ikke. For barn trenger stabilitet. Den viktigste kvaliteten de har er kvantitet. Du trenger ikke være kul, bare du er der alltid. Vinne tillit over tid. Det er hun som alltid smiler. Det er hun som alltid husker navnet mitt. Det er han som alltid er på high five. Det var han som spurte hvordan jeg hadde det akkurat når jeg opplevde mamma og pappa gikk ifra hverandre. Barn fortjener det beste. Og trenger det beste. Høy overgivelse gir gode resultater. Så jeg som hvis det ikke kan være der annen hver gang, så vil jeg ikke ha dem med. Så kan du bestemme hvordan du vil ha det. Men jeg vil at mine barn skal følge Jesus resten av livet. Og jeg vil at de barna som Gud betror oss, skal få en slitesterk tro. Da trenger du noe ifra de voksne også. Jeg tror nå at det er noe av det mest evangeliserende vi kan gjøre, er å gjøre det lille vi gjør veldig bra, veldig målrettet, med så høy kvalitet vi kan, med så høy grad av overgivelse vi kan ha i det. Jeg skal gi deg et eksempel fra voksenverden på dette. Lyngdal Misjonskirke. De har hatt alfakurs i mange år. Pastoren der, han sa, hvis du skal være alfaleder, så er dette følgende avtale. Hver tirsdag så er du her fra 5 til klokka 11. Du må være her alle tirsdagen, og du må være med på viken. Hvis ikke du kan være her 5 til 11 alle de gangene, så kan du dessverre ikke være med her. For det er det vil si å ha alfa. Og i Lyngdal så har de en del klimaflyktninger. Det vil si i januar-februar så reiser disse til Miami og Florida for litt sånn klimapleie. Så de kommer til pastoren sin og sier, du, vi kan være med, men de tre siste gangene kan vi dessverre ikke, for da er vi jo alltid over der. Og pastoren er litt short for ledere, og der kommer de, og det er flotte folk, det er noen av søylene i menigheten. Han ser på dem, og så sier han, da kan dere ikke være med på dette. For alle må være med på alt her. Og de argumenterer med han, og argumenterer med styret, og han sier, det er kriteriene. Jeg kan ikke ha noen som ødelegger for teamet. Og folk kommer tirsdag etter tirsdag, slitne etter jobb. Det er noen nesten rett fra jobb inn i misjonskirken. Du ser på dem når de begynner å forberede dette. De er trøtte. Og de går hjem mellom 10 og 11. Så er de sånn, jeg er så glad for at jeg var her. Og alle hadde samme overgivelse. Og alle seirer i sammen. Hvis noen ikke har det, så tenker en annen, hvorfor skal jeg bry meg når dem ikke trenger å bry seg? Og du svekker teamet hele veien. Har du en masse som gjør det, så blir hele kulturen dit. Vi driver og planter menighet. Hver søndag så må jeg opp klokka 7:45 for å hente et anlegg, for å kjøre deg fra et lager inn til der med leieskole. 8:45 så er jeg fremme, og da står det alltid minimum 3 andre der. De skal møte 8:45, men de er som regel 10:30. Og så begynner vi å rigge anlegget. Som regel er det minst en som ikke trenger å være der. Men vi er det. Og hver gang så smiler vi. Og vi er så glade for at vi får gjøre menighet til sammen. For overgivelsen er den samme for alle. Hører du hva jeg sier? Dette er vanskelig, dette er umulig. Ellers er det sånn at du må sette noen til, og så må du begynne å jobbe etter det. Legg heller ned, enn å gjøre det halvveis. Og så av og til så må du ta det du har uansett, men det er hovedregelen nå. Ok?